In the diaries which he is to write later in his life, Edvard Munch often refers to himself in the third person, using the names Brandt, Nansen, or Kalman. Tæring en veldig utbredt sykdom i Kristiania nå for tiden. Den spesielt hos fattigfolk og folk som bor trangt. Hvor lang deres arbeidsdag? Fra klokka 6 til 6. Og så har jeg 1 times spisepause. Og hvor meget tjener de? 15 kroner uken. The year 1884. Christiania, capital city of Norway, with beer halls, cafes, several Tivoli music halls, but with no opera, no ballet, and no Academy of Art. I Jesu navn går vi til bords, spise, drikke på ditt ord. Deg til ære, oss til gavn, så får vi mat i Jesu navn. Amen. Of Christiania's 135,000 inhabitants, the ruling strata is the middle class, the Borgerskap, conservative by politics, Protestant by religion. The Karl Johan Gate, principal thoroughfare in a city whose Germanic buildings reflect the origins of its main architects. Here in the summer, weather permitting, the Christiania middle class gather for the daily promenade. Jeg arbeider også på fabrikk. Jeg må opp før klokken 5 om morgenen og stelle i stand frokost til mann og barna. The promenade upon the Karl Johan begins at approximately 2 in the afternoon. Music is played by a military band. The social system supported by the Christiania middle class exists, with a national budget of 41.6 million kroner, under a criminal code which dates from the 1840s. It has no sickness benefit, no old age insurance, state-legalized prostitution organized specifically for the middle class, and still no reform against the labor of children in factories. The promenade upon the Karl Johan lasts approximately for 1 hour. Upon its conclusion, the men retire home or to the beer halls. The women retire home. Many of the poor children in this city work in factories, craft shops, and domestic service. The working hours for these children in this year 1884 are as long as the maximum allowed under Norwegian law for people on penal servitude and hard labor. And over 1/3 of the industrial labor force in this capital city is made up of boys and girls. Arbeider barna? Ja, de arbeider også på fabrikk. 11 timer hver dag. The death of Laura Katrine Bjørstad, mother of Edvard Munch, occurred in 1868, following a pulmonary hemorrhage. Sofie har bedt meg skrive opp for henne det som min siste vilje. Mine formaninger har jeg kalt mitt testamente.
Kjære barn. Jeg er full av engstelse for å komme til å savne noen av dere som er mitt hjertes del her på jorden, i himmelen. Men i tillit til Herren som har lovet å høre bønner, skal jeg så lenge Herren forunner meg livet, tigge om deres sjel. In 1845, Edvard Munch's grandfather became insane from a disease of the spinal cord. Far gikk opp og ned på gulvet. Så satte han seg bort til mor i sofaen. De hvisket sammen og bøyde seg inn til hverandre. Karlemann så på dem og undret seg over hvorfor tårene rant nedover deres kinn. Mammas fulle navn var Laura Katrine Munch. Mor var meget svak, så hun døde bare et år etter at jeg var født. Er det ikke hyggelig en kveld som denne, når vi kan være samlet alle sammen? Og døden og dødsriket ble kastet i ildsjøen. Dette er en annen død, ildsjøen. Og hvis noen ikke fantes skreven i livsens bok, The Munch family, following the medical practice of the father, have moved from one crowded house to another in the poorer districts of Christiania. Hvor lenge har du hatt det da? 3 uker. 3 uker til. Hvordan er det? Føler du nå? Er du sår i halsen? Ja, litt. Er det? Vil du gape opp, så får jeg se ned i halsen din. De første symptomene er tretthet og dårlig appetitt. Man får feber om kvelden og en antydning til forkjølelse. Når sykdommen utvikler seg, øker feberen, og det blir en sterkere forkjølelse. Man svetter om natten. I over 50% av tilfellene er det blodstyrtning. Edvard Munch began painting in 1879. During the past 4 to 5 years, he has created about 12 canvases, mostly views of the country near his home and portraits of his family. Hvordan skal det gå med mennesker som tror på Gud i dag? Ikke sant? Hvis de leser Bibelen og så henfaller til onanering? Ja, de stakkars krypa, de blir jo... De blir gærne. De blir gærne, ja. Det gjelder alle mennesker. Alle mennesker har kjønnslige drifter. Alle mennesker henfaller til onanering, mer eller mindre. Ja, kvinner også. Kvinner også. Peter Andreas Munch, studying to be a doctor, and Inga Munch, younger sister of Edvard. Hva er det du gjør ute så sent hver eneste kveld, Edvard? Skal du ha litt melk på det? Sent? Så sent, ja. Det var langt ute i små timer da du kom hjem i natt. Så du driver og spionerer på meg, da? Spionerer behøver jeg ikke gjøre, for jeg hører når du kommer inn. Og ikke bare hører, jeg lukter det til og med. At this time in Christiania, a small corps of radical writers, artists and students are gathering to protest the existing order. Their spokesman, Hans Jäger, writer and anarchist, who urges his followers to overthrow bourgeois society with its moral code and replace it with a decentralized structure based entirely upon the human capacity
for love and feeling. Alt ondt kan ledes tilbake til kristendommen, hvor den undertrykker menneskets virkelig livsnødvendige lyster. Ja, hva det med et anstendig menneske, da? Anstendig menneske, da går man ikke ut om natten og drikker og turer sammen. Du kan ikke kalle det, jeg vet. Nå forlanger jeg at dere tier stille, så jeg kan få snakke ut med Edvard. Men du har foreldre, har du ikke det? Har du foreldre? Har du fortalt noen gang til dem at du ikke tror på Gud? Jeg har fortalt at jeg tror på Gud. Jeg vil ikke fortelle at jeg ikke tror på Gud. Ja, hvorfor ikke? Er du ikke i stand til å følge din egen fri vilje? When Edvard Munch tells Jaeger of his repeated quarrels with his father, Jaeger tells him to take a pistol, go home, and shoot him dead. Drikker du av meg? Ja, du kan ikke kalle det å drikke og ta et glass øl? Ja, det er både øl og brennevin. Det lukter brennevin. Det er også den der fryktelige Jaeger som du vanker sammen med, det rene skjære antikrist. Det er ikke noe annet han er. Jaeger's group, referred to by the Christiania middle class as the Bohème, and by Georg Brandes as that wild gypsy bunch, discuss late into the nights nihilism, anarchy, the works of Charles Darwin and Karl Marx, the role of art, the purpose of existence, and free love. Nearly all the group are themselves from the middle class. Many, in protest, are women. Men du sa at all ondskap kan føres tilbake til kristendom. Det sier at det ikke finnes ondskap utenfor den kristne verden. Det finnes det ondskap, men det er stort sett laget av moralske begreper. Og hvis jeg snakker om for eksempel barn for seg det samfunnet som eksisterer i dag, hvis menneskene fikk lov til å utfolde sine lyster og sine ønsker, så ville man være et mye lykkeligere samfunn. Jeg forstår deg. Jeg prøver da å forstå deg. Forstår du meg? Det later ikke til det, for du forsøker aldri å gjøre noe av det jeg vil. Du bare går etter dine egne veier, du. Nei, men allikevel så forstår jeg deg, men du kan ikke forstå meg. Jeg forstår det atskillig bedre enn du tror. Det gjør du bare ikke. Det forstår du ikke, du. Men hva med de krangerne i huset, da? Det virker jo aldri som vi forstår hverandre her. In many of Munch's family studies, the faces are turned to the side. Human contact with the eyes is avoided. Later at jeg aldri blir ferdig med deg. Nei, det høres sånn ut, ja. Fordi at du vil aldri gjøre sånn som jeg sier, og som ønsker du skal gjøre. Jeg orker ikke mer, jeg. Nå tier du stille. På grunn av sykdom så ble det mye fravær fra skolegang, og jeg forsøkte å lese litt med barna hjemme. Illness, insanity, and death were the black angels that kept watch over my cradle and accompanied me all my life. Før du går og legger deg. Ikke takk. Kom igjen, smaker godt med mat. Vær så god. Min søster Sofie døde også av tuberkulose. Hun var da 15 år gammel. Og jeg så de døde, små og store, stå for Gud, og bøker ble åpnede. Og en annen bok ble åpnet, som er livssynsbok, og de døde ble dømte efter det som er skrevet i bøkene, efter sine gjerninger. Og havet gav tilbake de døde som var i det, og døden og dødsriket Min gav søster Laura var svært begavet. og de ble dømte. Hun lærte seg språk og matematikk uten vanskeligheter. Hun fikk ren 1 i latin. Hun var født med et vanskelig og nervøst sinn, så hun fikk aldri bruk for sin utdannelse. Alltid skal det bare være trist her hjemme, og... Ja, hva gjorde du i din ungdom, da? Ja, det behøver du ikke å tenke på. Det var i hvert fall ikke ute. Men kanskje du skulle tenke... Munch is to say later of his father,
When anxiety did not possess him, he would joke and play with us like a child. When he punished us, he could be almost insane in his violence. Det nettopp det det er. Også det kvinnen... Det ville kanskje gått bedre hvis ikke jeg hadde blitt kjeftet på så fælt her hjemme. Edvard, jeg vil gjerne snakke med deg. Din tante har fortalt meg at det ble knust en tallerken her i dag. Er det Peter Andreas? Nei, det er Laura. Nei, det er Edvard. Ja, men hvorfor sier da Gud det at man straffes i Bibelen? Onan ble straffet i Bibelen. Et annet sted står det at du skal formere verden. Ja, formere verden, men du formerer ikke verden med onanering. Dette var deilig, va? Og det var varmt. Ørene dine, deler da? Skal vi se på vasket dem også, va? Two brothers and 3 sisters, watching each other grow into puberty, tended over by their Aunt Karen, who, remaining unmarried, has devoted her life to raising the children of her dead sister. Halvparten av de voksne mennesker i vårt land kvinner. Disse som også samfunnsborgere satt under formynderskap og undertrykket av mannen og samfunnet. Følelsesmessig, juridisk og økonomisk. Jeg måtte passe på at det kom for mange krav på en gang. På de arbeidsplasser hvor vi har sluppet til, i industrien og i skolen, har vi 1/3 av mannens lønn for samme arbeidsinnsats. Using his reflection in a mirror, 4 years ago Edvard Munch painted the first of his self-portraits. These self-trials from the difficult years. Hva slags arbeid har de? De jobber med fyrstikk, og setter sammen fyrstikkesker. Og de brenner seg på fingrene av fosforet. Many of Norway's older painters have now returned from Europe. Some have set up informal academies, such as Christian Krogh, age 32, whose own canvases, showing a direct concern for life both in his own middle-class milieu and in the poorer class, have already pioneered naturalism in Norwegian art. Hvor meget tjener de? 1 krone dagen. Hvor gamle barna? Eldste 14 år. Minstejente 12. Men det viktigste med kunst, det jo kunstens egne midler. Det jo farven, for eksempel. Det ikke så viktig hva man maler, men man kan male en hestelort. Det spiller jo ingen rolle. Ja, maler du for deg selv, da, mener du? Nei, det viktigste hvordan en kunstner gjør det slik at farven blir som en lyst for øyet. Fritz Thurlau, leading naturalist painter, whose work reflects the opposing Norwegian school of art. Such painters as Thurlau, Gerhard Munter and Christian Skredsvig, Hans Heyerdahl, Erik Werenskjold and Harriet Backer, tend to express a feeling for the countryside and for people, but often from a less political and more personal viewpoint. Hvis du maler en hestelort, hvem interesse av å se på en hestelort? Det jo det, ikke sant? Ja, fargen kan være fin, men det kan være estetisk nydelse for deg selv å se på. Men det behøver ikke bety at publikum skal oppfatte dette som en estetisk nydelse. Ja, men det kunst han da, det kunst han må konsentrere seg om. Det farvene, det skal være en lyst for øyet, det skal være en opplevelse for folk å se på kunst. Men for hvilke mennesker? For borgerskap, da? For det jo de som har råd til å kjøpe kunstverkene. Hva med disse menneskene? For de som interessert i kunst. Som står i matkør i dag. For Edvard Munch,
the artistic problem lies deeper, somehow to express the tension growing in himself and in his family. For Norge kjempers fødeland, vil denne skål vil strømme. In answer to the 10 Commandments of Christianity, the Bohème, seen here singing a patriotic song, has published 9 of its own. Amongst these, the requirements to never borrow less than 5 kroner, to never wear celluloid cuffs, to never fail to make a scandal in the Christiania Theatre, to never regret, to sever all family bonds, and to take one's own life. Det har vært mye sykdom og død i vår familie. Mamma døde av tuberkulose da hun var 30 år gammel. Og bestemor døde av den samme sykdom da hun var 36 år. Jeg har en drøm, og det er å starte en skole, og det er særlig for unge piker som er moralsk begrenset i Kristiania i dag. Du kan bare se på borgerskap i dag. Hvor mange piker er som er oppdraget til borgerskap som lider av bleksatt? Det er en god ting. Det er godt å forstå. For grunn av det, jeg mener at å starte en skole for disse mennesker, og utvikle dem så de kan utvikle en følelse for å elske. For eksempel, de kan utvikle en følelse i hele tatt stand til å føle. The Christian names of the woman sitting to the right of Edvard Munch are Andrea, Fredrika, Emily. She is nicknamed Millie. Her age is 24. For 3 years she has been married to a Christiania city doctor, who is 9 years her senior in age. She has no children. Kan tenke deg går ned på Karl Johan, de menneskene. Og de vil alle temmelig dydige små frøkene trippe ned på Karl Johan. Jäger's vision is to set up a special school for the prim young misses of middle-class Christiania, educate them into proud women who might walk freely down the Karl Johan with all the world knowing that they love and have lovers. They would write Bohème literature, open and frank about their personal experiences. Despite the somewhat bleaker reality of the Karl Johan, Hans Jäger is also planning to write a highly personal account of his own love life, with a frankness hitherto unknown in Norwegian literature. He urges Edvard Munch to express himself in his work with the same total frankness. Faren gikk opp og ned, Hendene var foldet. Hei, bare går det ikke an. Sånn synes jeg det Hans Jäger is himself currently and publicly having an affair with a married woman, Uda Lasson, age 24, a painter whose husband is a wood and ice merchant, 8 years her senior. Jeg synes at ekteskapet er basert på noe som for meg er helt umulig. Det står at et påbud om at man skal elske et annet menneske så lenge man lever. Det er jo egentlig helt absurd, fordi at ingen kan jo befale meg å elske et menneske som jeg er kommet til å hate. Hva mener de om Bohèmes oppførsel?
Ja, på den ene side så kunne jeg nok karakterisere den slik. Jeg synes den er overmåte usympatisk, og jeg tror den er direkte farlig, især for visse lett manipulerbare sjeler. Nei, det er ikke snakk om prostituerte, det er snakk om mennesker som kan elske fra et helt annet synspunkt enn det de kan fra før av. Ja, det eneste de ser ut til å kunne mestre, det må være den såkalte fri kjærlighet. Men det gjør jo som kjent kaniner også. Jeg elsker deg. Ta meg, kyss meg, favn meg, min gutt. Og klem meg, kryst meg, som skal jeg miste pusten til slutt. Ditt kyss er så hett i aften, feber grep deg med ett, og tårer tunge triller, de brenner min hånd så hett. Sigurd Butker, Hva mener du med disse student and poet. Tror jeg svike deg vil? At jeg er kjed av deg? Neida, lys opp med ditt gamle smil. Bliv her i natt, du varme. Min arm skal smyge seg tett omkring ditt liv. Hvordan ble det behandlet i hjemmet når det gjaldt det seksuelle? Ja, i grunnen ikke behandlet på noen måte i hele tatt. Jeg synes at det var bare taushet. Alt ble fortiet og fortrengt av alle mine omgivelser, og jeg forstod ingenting før det var for sent. Hans Jaeger has told Munch that the human function of sex is the most important single process known to man. It is a source of pleasure, a wave of sweetness and warmth, through which man is elevated and made less lonely. I sitt testamente ba mamma oss om at vi måtte være snille, og at vi måtte elske Jesus. Og det må ut, jeg prøver å følge mine egne lyster. For meg er det viktig å forstå at vi har bare et eneste liv. At vi da må prøve å utvikle vår sans for å føle og for å elske. The final passage of Jaeger's book details the burial of its hero. Then they have all vanished, and Jarman lies alone again, there in the desolate cemetery, and rots under his cover of flowers. Sofie? Ja? Skal vi synge en julesang? Ja. Glade jul, hellige jul, engler daler skjul. And suddenly something opened, and we could see far, far into heaven, and saw angels float, quietly smiling. Av bestemors 8 barn døde 4 før de var fylt 16 år. Christiania Bohemen har et bud. Du skal ta ditt eget liv. Hva syns du om det? Ja, jeg tror ikke det er rett. Vi har ikke rett til å kaste bort vårt liv som Gud har gitt oss. Det skal brukes for ham, og det har en mening. Det er jeg sikker på. Kan De fortelle oss litt om hans arbeider? Edvard Munch er en meget begavet ung maler. Men han er mer interessert i å male lys og skygge enn han er av de sosiale forhold i samfunnet. In 1884, Edvard Munch paints this study of a servant girl, partly dressed, seated on the edge of a rumpled bed. The sunlight dissolves the colors and contours.
there is a sense of softness. What Munch is to call later his nervous dissolving treatment of color. Hvordan han som menneske? Han meget tilbakeholden. En kan nesten si på en aristokratisk måte. Noe som lett skaper en viss avstand mellom han og de andre medlemmene i gruppen. Amongst the colleagues of Edvard Munch are Carl Norberg, Andreas Singh-Dahlsen, Halfdan Strum and Torvald Turgersen, and Jürgen Sørensen, crippled since the age of 7, who is to die in his early 30s. Men vi må jo engasjere oss i den tiden vi lever i, og slik som tiden her i Kristiania er nå, med all den fattigdom og nød, med alle disse barna som må arbeide. Vi må jo føle oss solidarisk med folk og ikke med borgerskapet som lager sånne situasjoner for oss. Malerne må ikke la seg avspore av alle programmer og alle ideer som er ute og går i tiden. Å, herregud. De må offre seg for maleriet. Maleriet? Ja, men han maler jo ut fra sitt eget subjekt. Det er jo han selv som maler, ikke sant? Da må jo kunsten bli subjektiv. Og da må jo det være kunstnerens syn på virkeligheten, hans subjektive syn på virkeligheten som kommer til uttrykk. In 1884, Edvard Munch begins work on a canvas of his younger sister, a portrait that illuminates her face and her hands. The remainder of her body is shrouded in darkness. There is no movement, save for the tension in the slight raising of the left hand. Edvard, min bror, holdt også på å dø av den samme sykdom. Herregud, jeg ber deg. Herre, The near death of 13-year-old Edvard Munch from a pulmonary hemorrhage took place on Christmas Day, 1875. Det har vært med egen lidelse i deres familie. Har dette betydd noe for deres tro på Gud? Jeg tror ikke det er opp til meg å blande meg inn i Guds vilje. Han er kjærlig, og vi må være ærbødige. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så og på jorden. A strange man, dressed all in black, stood at the foot of the bed and prayed. The air was heavy and black. Som kjent kommer Munch fra en svært puritansk familie. Ja, det kan alle som har møtt hans far bevitne. Ja, hver gang han er sammen med oss, så må han jo hjem og be aftenbønn med familien.
Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra de onde. Til riket er ditt, makten og æren, i all evighet. Amen. Har du noen gang truffet hans familie? Nei. Nei, men Jeg har han aldri vet jo sett ikke hva ham i det snakker om. Aftenbladet heller. Han sitter jo der som en munk. Det var svært hardt for de mindre barna å være vitne til så mye sykdom og død. Dersom noen tilbeder dyret og dets bilde, og tager merke på sin panne eller i sin hånd, da skal også han drikke av Guds vredesvin, som er skjenket ublandet i hans harmes eger, og han skal pines med ild og svovel for de hellige engles og for lammets øyne. Jeg har noen gang fri om søndagene, men da må jeg jobbe 17-18 timer per dag de andre dagene. Det er slitsomt. Noen av vennene mine etter fabrikken, de er så lei av det. Fabrikkerne tjener så dårlig, så de går ofte på gaten for å tjene penger. The prostitutes of Christiania, many of them from the district known as Vika, are legalized into a public institution under the control of the police health authorities. Du kan se på den prostitusjonen som eksisterer i Kristiania i dag. Se på den. Ikke sant? Det er snakk om det at det er ingen som, ifølge den kristne moral så er det ikke noe som heter prostitusjon i dag. Det er jo ganske typisk for eksempel at all prostitusjon og all kontroll med prostitusjon foregår gjennom politiet. Ja, det er jo bygd på borgerskapets premisser. At folk skal være nødt til å leve av det og tjene penger. Nei, i det samfunnet jeg snakker om så er det ikke plass for de prostituerte. There are 300 police officers in the city of Christiania. Amongst their principal duties, the control of venereal disease. I dette samfunn er det borgerskapet som tjener på å beholde prostitusjonen. Men nå tillater jo ikke borgerskapets moral at sånt eksisterer. Jeg refererer til, du skal ikke drive hor. Og hva er deres syn på ekteskapet? Etter min mening så er ekteskapet en uvurderlig viktig og nødvendig institusjon som utvilsomt danner fundamentet i det man kunne kalle vårt sosiale og kulturelle byggverk. Foruten denne tror jeg nok der ville oppstå rotløse og kaotiske forhold, som i sin tur, er jeg svært redd for, lett kan lede til anarkistiske tilstander. Kort sagt, hvis vi ønsker å opprettholde ro og orden, så ser jeg det som høyst nødvendig at vi støtter og bygger opp om våre institusjoner. Vent her. Kom igjen. Slik samfunnet er i dag, så er om man gifter seg og har en kone, så er hun like gjerne prostituert likevel som disse pigene i Viken. Once every week, each prostitute must report to the police for inspection. Sett dem der. The year 1884. An American inventor called Maxim develops the machine gun, and the United States receives Pearl Harbor as a Pacific naval base.
Av dette kan man se at de prostituerte blir utelatt fra en plass i samfunnet. Og at det er fra de selvsamme mennesker som har plassert dem i den situasjonen de er i. Dette sier litt om det menneskekjærlige borgerskap. Litt mer fra hverandre. Ta føttene høyere opp. Navn og adresse? Line Pedersen. Når jeg ber om navn, da vil jeg ha etternavn først. Pedersen. Navn? Pedersen. Jeg er veldig glad for å ha disse piker i Viken å gå til. Med min sykdom så er det veldig greit. Men jeg føler ikke at jeg utnytter de mer enn her den og den utnytter sine koner. Jeg mener, ekteskapet er jo bare en legal prostitusjon, det også. Vi kan gå nå. Dessuten, jeg går også ut fra det at det er en kjent sak her i forsamlingen. Hvilke mennesker som hovedsakelig går på besøk hos de prostituerte. Nemlig borgerskapet og politiet selv. En gang da bestefar kom hjem fra en forretningsreise, fant han bestemor bak en skjerm sammen med 3 døde barn. When Edvard Munch first shows his completed painting, Inger in Black, the conservative press in Christiania refer to his almost frighteningly ugly portrait of a lady in black, thus beginning a critical assault on his work that is to last for at least 15 years. In May 1885, Edvard Munch visits Paris. For the first time in his life, he comes face to face with full-size classical art. He sees Velázquez and Rembrandt and Manet. Three weeks later, Munch returns to Norway, and shortly afterwards takes a boat with his family down the Christiania fjord to the little village of Borre. De bor jo like i nærheten. Ja. Du har blitt naboer, da. Ja. Kunne du ha lyst til å besøke meg da? Ja, det kunne jeg jo gjerne. Skal jeg ha damebesøk i dag? Kunne de komme i morgen, kanskje? In his diaries, Edvard Munch refers to this woman as Mrs. Heiberg. It is not her real name. Er du ikke sulten? Jo da, jeg har god appetitt. Nydelig landskap der ute. Det er så blått. The year 1885. General Gordon dies at Khartoum. Serbia invades Bulgaria. The British annex Bechuanaland. Karl Marx writes Volume 2 of Das Kapital.
and the future General Patton and D.H. Lawrence are born. Alt han skulle ha sagt. Han følte seg flau. Og angst. Tause gikk de videre. Blodet brente i kinnene. Later in his life, Edvard Munch is to express a deep disillusionment that all his father could do, as a doctor, for his dying mother and his dying sister and for himself, was to put his hands together and pray. Hun lå nå mest til sengs. Hostet i lommetørkle. Var det blod i det denne gangen også? Syster, er du sint for det? Nei. Kyss nakken din. Hvis du er sint, kan du bare slå meg. Jeg er ikke sint. Kanskje jeg kan få kysse munnen din, da. Det er egentlig en ganske heldig situasjon. Jeg er gift og har ingen barn. Hvordan da? Man er jo ganske fri når man er gift og ikke har noen barn. Hva med din mann, da? Han er snill. Han lar meg gjøre som jeg vil. Er han så snill? Han er forferdelig snill. Jeg sårer ham nok, men jeg kan ikke noe for det. Jeg må gjøre som jeg vil. Stå stille sånn. La meg se på deg. Så malerisk er det dette lyset. Du aner ikke hvor rastløs jeg er om natten. Jeg får ikke sove. Jeg har forferdelige drømmer. Jeg går i søvne. Hva vil du gjøre hvis jeg kom til deg? Jeg er så glad i mørket. Jeg kan ikke utstå lyset. Jeg skulle være sånn som i natt. Det er så mystisk. Jeg tror jeg kunne gjøre de skrekkeligste ting i mørket. Hva som helst. Upon his return to Christiania, Edvard Munch pays his first social call on the home of Mrs. Heiberg. Han så på de slitte trinn. Han husket alle de fortellinger han hadde hørt om henne. Om alle elskere som hadde vanket her, og som senere var blitt uvenner med mannen. Han var brun og så godt ut, synes han. Det var så tungt og mørkt og dempet. Han husket man fortalte hun pleide å tilbringe hele formiddagen utstrakt på sjeselongen.
Det var flatterende lys her inne. Har du sett hvordan håret vokser ut av ørene på den? Jeg vil ikke se. Hei. Nå var han så genert. Han fant ikke ord. Vil du ikke? Når de var nær hverandre, følte han liksom... Hun ventet at han skulle falle henne om halsen. Og disse kjøpte vi i vår. De var ganske dyre forresten. Men han syntes det var... Han følte seg kald. Vi har bestilt den fra Paris. Og... Det var den samme skyheten. Han lengtet efter å komme ut i fri luft. Her arbeider min mann. Han svært ordentlig, som jeg ser. Pappa, det er så mørkt det jeg spytter. Alle ting har sin plass her. Den laget jeg til han en gang. Den er han veldig glad i. Skal vi gå ut? Nei, kan ikke. Kanskje vi kan møtes i kveld? Det er blod, pappa. Nei, jeg vil ikke. Han strøk ham over hodet. Vær ikke redd, gutten min. Nei, jeg vil ikke. Kom hit. Hva er det ikke vil? Hva er det ikke vil? Kom hit. Du er gal. Kom hit. Ikke vær så redd. For en ynkelig og elendig idiot du er. En feig usling. Feig. Skjer din vilje, som i himmelen så på jorden. Giv oss i dag vårt daglige brød. Hvorfor skal du sette så meget inn på å bli en stor maler? Du skal jo dø allikevel. Du er jo borte. Makten og æren i all evig. Amen. Using his aunt and a young girl called Betsy as models, Edvard Munch begins work on a canvas measuring 119.5 centimeters by 118.5 centimeters. The death of his sister Sophie. Så merkelig å stille der i skogen. Tenk å bo her, ikke alene, men to. Det er så mystisk. Ja, det var meningen, men jeg hadde litt arbeid, så jeg egentlig kan si adjø. Gud velsigne deg, barn. Vil du ikke sitte nærmere? Takk. Men han ble sittende, bare stirret rådløs på fru Heiberg. Ved bordet, sa Petra. Jeg så de snakket med fru Heiberg. Var det ikke fru Heiberg? Jo, sa han likegyldig, og ble rød. Hun ser trist ut, sa faren. Hun er jo så slem mot mannen sin. Han sier jo så meget. For en latterlig drøm du har vært. Alle disse årene. En stor maler. Det er noe bedre enn å være for eksempel en doktor. Men i forhold til en konge er det jo ingenting. Og en konge er jo bare en liten bakterie. Munch now begins to add layer upon layer of texture, with brush, palette knife, and even kitchen blade. Jeg har forresten begynt på noen nye malerier. Særlig ett av de jeg tror jeg kan få
få litt ut av. Jeg tror det vil bli et godt maleri. Jeg har ikke kommet så langt på det, men jeg liker det veldig godt. Allerede. Jeg har tenkt på det i det siste. Det er særlig farven jeg kan utfolde meg mer i akkurat det bildet. Jeg vet ikke, det er noe nytt. Jeg tror, som sagt, så tror jeg det vil bli veldig godt. Du ser så streng ut. Er det noe som plager deg? Plager meg? Jeg har jo mye å tenke på. Jeg har bekymringer, jeg også. Jeg har jo arbeidet mitt å tenke på. Det deilige, bleke ansiktet, med den bløte, svulmende munn, de halvt lukkede øynene med glimt i, og halsen. Han måtte eie dette igjen. Se inn i disse øynene som så ofte var harde. Sofie og Edvard. Jeg skal snart forlate dere. Og jeg er veldig redd for hva som kommer til å skje med vår familie etter det. Derfor vil jeg snakke med dere nå. Og jeg håper at dere kan love meg å passe på Laura, Andreas og Inger. Så jeg kan fare trygt opp til himmelen. Vil du love meg det, Sofie? Ja, mamma. Vil du love meg det, Edvard? Ja, mamma. Jeg føler deg her inne. Veldig sterkt. Har du noen gang hatt fysiske forhold, for eksempel? Og mange. Du føler at du har fått fullført deg selv som et menneske? Ja, jeg forsøker i hvert fall. Men det er veldig mye hindringer for at man skal... Blir du tilfredsstilt i dine forhold? Nå blir jeg det, men ikke bestandig før. Når man blir født, så vet man jo ingenting, og man er bare omgitt av en masse store mennesker som man ser opp til, og som er fulle av ord og fulle av fordommer. Og de, særlig i min familie, som var veldig borgerlig, så ble jeg da fylt av en masse ting om det må du ikke gjøre, det skal du gjøre. Samtidig som jeg følte at det var ting jeg ville forferdelig gjerne gjøre, som de mente var gale, og da oppstod en fryktelig konflikt. Jeg har tenkt på det hele natt. Jeg har ikke fått sove. Din tante har sagt at det er Knuten tallerken her i dag. Er det deg som har gjort det? Nei, det er Sofie. Sofie, er det deg? Er det deg som har gjort det? Nei, det er Edvard. Jeg setter meg der. Sofie, er det deg? Nei, det er Edvard. In Jaeger's book, From the Christiania Bohème, he describes a scene with a 16-year-old girl whom he has met on the street. Og jeg falt ned på kne og strakk tilbedende, hendene med de sammenlagte håndflater opp imot henne, med mine øyne hvilende i hennes. Et øyeblikk beholdt hennes øyne det sky, forskende uttrykk. Så med ett dugget de stå over,
og ble store og veke. Og hun grep mine løftede hender, hevet meg opp til seg, la armene langsomt og tungt om min hals og hvilte sitt hode på min skulder. Og jeg lente mitt hode mot hennes og kysset det sorte hår. Munch writes in his diary, "They were lying beside each other. They didn't talk much. 'Poor you,' she said, and stroked his wet hair, slowly, slowly." Hun lå der med hodet slapt bakover, og halsen opp, den deilige hals. Jeg kysset den, og ville så bære hen på sengen. Men jeg kom ikke av flekken. De bløte lemmers berøring maksstjal mine arme. She lay down on him. The moment again when everything ceased to exist. Again and again. Også det gifte kvinnemennesket du vanker sammen med. Du skulle ikke vise deg sammen med henne. Du har fått noe annet enn arbeidet ditt å tenke på? Føler meg mye roligere. Sover godt, ja. Det er fint. Du vet at jeg trenger det. Jeg er så glad du kom. Så deilige lepper du har. Munch writes in his diaries of making appointments to meet Mrs. Heiberg on the Karl Johan, only to have her pass him by with her husband or a friend on her arm. Exactly who began to break the appointments first is not known, but Munch writes of retaliating by ignoring Mrs. Heiberg when they next meet. Som du vet, så stod jeg og ventet på henne her på Karl Johan. Det hadde stått en halvtime, og da hun endelig kom, så gikk hun bare rett forbi. Det var så vidt hun så på meg. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Hun tror at jeg ikke bryr meg noe om henne lenger. At about this same period, Uda Lasson has told Hans Jäger that she is becoming emotionally involved with Christian Krogh. Når jeg da forsøker å leve efter det som jeg synes er riktig for meg, og forsøker å finne frem til denne frihet og leve etter disse regler som er mine, så er det eneste borgerskapet for eksempel jeg er opptatt av, det er hvor mange kjærlighetsaffærer jeg har. Det er bare vennene som snakker om, ser på hva jeg gjør, snakker om bildene mine. Hun begynte å snakke om at han ikke hadde hilst på henne på gaten i forgårs. At hun var like så god som andre damer. Se på den fru Pettersen som reiste med løytnanten til Paris. Huff, hvor det grøsset i ham. Så affektert hun snakker. At first, Munch adds domestic details to the periphery of the painting, such as a chair, a glass, a bottle, a flower pot on a window, and curtains. Then, slowly, over the months,
he begins to remove these details, concentrating more and more on the head of his sister. Munch's affair with Mrs. Heiberg is already deteriorating. He takes the hand of his sister and paints it in broad and vague strokes, blurring out its ability for human contact. Hånden hennes var stor og grov. Hun bøyde seg mot ham, la sitt kinn inntil hans. Han vred hodet bort, så hans munn ikke møtte hennes. Hun var for motbydelig. Jeg så du var ute og gikk tur med en annen mann i går. Ja, bare en venn. Bare en venn? Jeg hadde stått og ventet på deg over en halv time, og da du endelig kom, så... Du gikk jo bare rett forbi, du hilste jo ikke på meg engang. Jeg var der med løytnant Lund. Nå ja, du var ute med Lund. Det var bare en venn av meg. Er det noe å ta sånn på vei for? Nei, men det er en venn av meg. Vi må da kunne få møte. Skrik sånn. Skrik sånn, Ja, vi kan høre oss alle sammen. Ja, men i helvete, du vet, jeg har hundrevis av ting å tenke på. Jeg orker ikke dette her. Dette kan ikke fortsette, det vet du. Jeg sto og ventet over en halv time på deg. Hvem var det? Bankiere. Ja, du... The year 1886. The French government presents the United States with the Statue of Liberty and equips its own army with the Lebel smokeless powder rifle. Behandlet meg sånn. Kanskje hvis jeg går og snakker med henne og forteller henne at det er min feil alt sammen, kanskje hun bryr seg om meg. At jeg kanskje gjerne kunne dø for henne. Det er ikke noe å flire av. Dette er så køy. Jeg tror ikke du skal ta dette her så tungt. Jeg mener at det er mange andre kvinner her i Kristiania med samme kvaliteter som henne. Så synes jeg det er vanskelig å finne ut hva er det som er mitt liv for fremdeles. Også med menn, selv om jeg forsøker å leve fritt med menn, så har de samme innstilling. De mener at en kvinne skal oppdres på den måten og på den måten og på den måten som jeg ikke kan, og som for meg er umulig. Det er langt over midnatt. Og det er hver eneste kveld så er du ute. Du er aldri hjemme med det. Svarer du ikke? Dytter meg ikke. Er du full? Hva er det du gjør ute? Det var bare en venn. Det er ikke noe å ta sånn på vei for. Ta sånn på vei for? Du vet jeg har hundrevis av ting å tenke på. Dette kan ikke fortsette. Og jeg nettopp føler at hvis jeg skal noensinne finne frem til det som er meg selv, så kan jeg i hvert fall ikke følge de normene de har. Og selv disse mennene jeg er sammen med som sier at de er frie, og de gjerne vil være sammen med frie kvinner, selv de har normer som jeg føler holder meg igjen, og som stopper min frihet og min... Jeg vet i grunnen ikke hva min frihet er engang. Jeg orker ikke mer av dette her. Jeg klarer ikke mer, det vet du også. Ikke la oss snakke sånn til hverandre. Vi må ikke gjøre det. Jo, fordi ingen menneskelige aktiviteter kan løsrives fra det faktum at du er et menneske som befinner deg i et samfunn, knuget ned av normer og fordommer på alle kanter.
Malerne kan ikke bry seg om slike politiske programmer. Og slikt. Du må jo male sånn som du ser det med en gang. Sånn som da motivet grep deg. Du kan for eksempel ikke sette deg ned og så male detaljer. Du kan komme fra et soveværelse om morgenen inne i dagligstuen. Da vil du se alt som et blålig lys. Alt vil ligge med, selv de dypeste skygger vil ligge med et blålig lys over. Sånn skal du male det, sånn som du ser det, sånn som da motivet grep deg. Ja, det er jo mye med farven der. Det er jo farven som er det bærende i maleriet. Der kommer også sinnsstemningen inn. Hun lot seg dra nærmere og nærmere, helt inn til ham. Han tok henne varsomt om livet. Hun hevet seg opp mot ham. Han følte en varm munn ved sin hals, en våt munn mot sin, og hans munn gled inn mot hennes. Og den maksstjårende fornemmelse gjød seg som søt vellyst utover mine skuldre og strømmede meg ned gjennom alle mine lemmer, inntil jeg satt i kne, trykkende henne tett opp til meg og kysste som besatt den åpenliggende, yppige hals. Håkon Ludvig Berg, an actor and a lieutenant in the part-time army. Miss Drefsen, referred to by Munch as Miss Rocker, whom he recently met at a carnival. Det er også noe som skjer, og som jeg ikke forstår, men som skjer gang på gang. Og det er dette at et forhold begynner veldig sterkt. Og jeg vet hva lidenskap er, jeg vet ikke hva kjærlighet er, men jeg vet hva lidenskap er. Og det rare er at et forhold kan begynne med at du føler at uten dette mennesket, så er verden ingenting verdt. Jeg skulle ikke snakke til noen i denne tiden. Og så gradvis, uten at man vet hva som skjer, så blir plutselig dette mennesket, plutselig så oppstår det som det mennesket som holder ditt liv igjen. Seeking now to de-emphasize all unimportant details by blurring their images, struggling to eliminate Mrs. Heiberg from his mind, striving somehow to impart the quiver and intensity of his feelings onto the raw surface of his canvas, seeking to awaken a similar mood in the viewer, Munch works and reworks the head of his sister, detailing hair, eyes, and mouth, only to scrape the oil from the canvas and begin again. Using his knife, the back of his brush, the point of a pencil, Munch scratches and scores deep into the thick oil, as he struggles to remember and struggles to forget. Hun så meg inn i øynene, det lyse håret,
frem over ansiktet. Huden så blek og fin. Vi hadde det fint sammen sist. Hadde vi ikke det? Jeg liker deg. Du er søt. Jeg har tenkt på det. Jeg har tenkt på det hele tiden. Jeg liker deg, jeg også. Så deilig du er. Du er rar. Du er et fint menneske. Du er søt. Hva er deres mening om kvinner som lever i forhold utenfor ekteskap? Ja, mitt syn der er at kvinnen i seg selv er og bør være, både av kropp og sinn, en vergeløs og i grunnen en skjønn liten skapning som trenger mannens beskyttelse og trygghet. Hvis du tror dette her er morsomt, det er... Hun smilte med sine mattbleke lepper, med hvite tenner under. Vi passer godt sammen, ikke sant? De er så rar, de, Munch. In December 1885, Hans Jaeger's book, From the Christiania Bohem, is confiscated within 2 hours of its publication. 4 months later, Jaeger is found guilty of blasphemy and violation of modesty and morality. He is sentenced to 60 days in prison and the permanent banning of his book. Amar Sørensen, Minister of Justice in the Liberal government. Jeg mottok et eksemplar av denne bok fra politimesteren i Kristiania, med en del avsnitt understreket. Jeg sendte øyeblikkelig telegram til samtlige politimestere i hele landet for å få utgivelsen av boken stanset. I dette avsnitt henvender bokens hovedperson seg til en meget ung pike, så ung at hun naturlig kunne være hans datter. Hun sitter på hans fang. Dette vil gi dere et inntrykk av hva saken dreier seg om. Hør nå her, sa jeg til henne, mens jeg satt og klappet henne på kinnet. La oss nå ha en liten fornuftig passiar. Vet De hva dette er for noe? Jeg hadde trukket frem av min lomme en kordon. Nei, sa hun. Jo, det skal jeg si deg. The following year, Hans Jaeger will be forced to flee from Norway after the Liberal government imposes upon him a second sentence of 150 days in prison, this time for sending 300 copies of his book out of the country to Sweden under a cover entitled Christmas Tales by Hans Jaeger. Så kan det ikke gå igjennom her. For se her skal du se. Og så blæste jeg kordonen opp. Det kan ikke komme luft igjennom den en gang. Vel, jeg kunne lese mer enn dette, men jeg tror det holder. Cell number 1 of the Møllergarten District Prison in Christiania. Kommer det til å få noen innflytelse på deres forfatterskap at de nå er blitt fengslet? Ja, dette kommer ikke til å ha noe som helst innflytelse på mitt forfatterskap. At disse godtfolk, som bruker litteraturen til å fylle sine ledige stunder med, skriker, bærer seg og korser seg, betyr ingenting for meg. Deres skrål visste jeg om på forhånd.
tror det provoserer dette borgerskapet som lever sitt polstrete, uekte liv. Jeg tror det provoserer dem enormt å se frie kvinner. Fordi alt det som bak det gjerdet de har satt rundt seg, det så skremmende for dem. De våger aldri å gå dit. De går der kanskje i sine drømmer, de går der kanskje når de fantaserer. Men når jeg lever åpent og fritt, så tror jeg de blir livredde. De såkalte frigjorte kvinner som vi til stadighet hører om, de kan jo ikke være skapt helt normale. Skjønt stakkars, de kan jo bli det hvis de innser hvor deres evne ligger. Halv time hun kommer, bare smiler når hun går forbi. En annen mann. Jeg holdt så endelig opp, utslitt. Jeg hadde oppnådd meget av det første inntrykk. Den skjelvende munn, den gjennomsiktige hud, og de trette øynene. Men bildet var ikke ferdig i farven. Den var blek og grå. Bildet var så tungt som bly. At almost the last stage, Munch attacks the canvas again, scoring deep into the oil, and, in one gesture of broad, sweeping strokes, eliminates the carefully executed window, curtains, and flower pot on the right-hand side of the canvas. The final distracting details have gone. Helliget vorde ditt navn, kom med ditt rike. Skje din vilje, som i himmelen så på jorden. Giv oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, så vi og forlater våre skyldnere. Og led oss ikke ut i fristelse, men fri oss fra det onde. Til riket ditt, makten og æren i all evig. Amen. Edvard Munch is aware that he has made a major breakthrough in terms of his own art, but he is not yet aware of the dimensions of this breakthrough. At this time, in the mid-1880s, each of the major artists in the Western world is still involved in the traditional presentation of the exterior reality. Cézanne, the early work of Gauguin, and even at this stage, Vincent van Gogh. The difference between these works and Munch's canvas is most clearly seen in the contemporary presentation of young women, Auguste Renoir, Bertha Morisot, the American Mary Cassatt, the Norwegian Hans Heyerdahl. But Edvard Munch's canvas, with its deeply scored surface, which has transcended all exterior reality, to become the first expressionist painting of feeling in the history of Western art, is strongly attacked, both by the Christiania public and by its conservative press. Publikum vil ikke akseptere den slags galskap. Praktisk talt hver gang man passerer dette bildet, står det folk der og ler av det. Men i et hvert kjent samfunnssystem eksisterer det mennesker som gjør seg til overformyndere overfor andre. Disse setter innen litteraturen grenser for hva som anstendig og hva som uanstendig. Says one colleague to Munch,
I think that your painting is shit. Asks another, what are all those strokes for? It looks like it's raining. Et menneskeliv, for eksempel, det er anstendig. Men å skrive om det kjønnsliv, det er uanstendig. Another friend tells Munch that he will go mad if he continues in this way. Så lenge jeg kan skrive, vil jeg bekjempe de bestående samfunnsregler. Jeg vil bekjempe det bestående samfunn for å skape et samfunn hvor litteraturen er fri. For hvem faen har rett til å nekte noen å skrive om sitt følelsesliv? Ingen! Den beste måten å bedømme Munchs bilde av en ung pike på, etter min mening, er å se det hele litt fra avstand. Andreas Aubert, art historian Det har også vært å and merke critic. seg at så vel farver som konturer kommer klarest frem på overskyete dager. Og hvis man virkelig vil ha et bedre inntrykk av dette høyst særpregede maleriet, bør man se det gjennom to fingre på denne måten. At some point in this period of his life, Edvard Munch writes in his diary of chasing a woman through the streets whom he believes to be Mrs. Heiberg. Jeg sjangler. Jeg tror jeg faller. Men han er blitt villedet til å kaste bort sine evner på en slik unyttig måte. Og han er blitt oppmuntret til å følge denne vei som fører ingen steds hen. Jeg har ikke følelse i bena. De vil ikke bære meg. Alle som går forbi ser fremmede og rare ut. Jeg synes de stirrer på meg alle sammen. Jeg skjelver over hele kroppen. Svetten siler av meg. Jeg har fått et anonymt brev i min egenskap av kritiker, hvor innsenderen påstår at han ikke er i stand til å se annet enn meningsløsheter og en søken etter originalitet i det Munch har laget. Til denne personen må jeg bare si, eller bare anbefale, at han skaffer seg et nytt par øyne. Den som ikke kan se at vi her står overfor et stort og genuint talent, har overhodet ingen rett til å bedømme kunst i det hele tatt. Jeg vil ha livet. Det som lever. Hva faen bryr jeg meg om den stolen har gjort riktig? Det jeg vil ta frem er det som ikke kan måles. Jeg vil ha frem den trette bevegelsen i øynene. I øynlokkene. Leppene skal se ut som de visker noe. Derimot så vitner det om at det er malt av en underlig, nærmest sinnssyk person, som i febersyk sinnsstemning nærmest ser hallusinasjoner. Jeg la meg på sofaen som sto i en krok. Jeg lå en halvdøs, hvor jeg hatet dem for at de så slik på meg. Det er mulig at Munch overfor mennesker som har en sykelig legning når det gjelder følelsesliv, kanskje kan appellere på en eller annen måte, men personlig vil jeg si at det er noe av det frykteligste jeg har sett. Man skulle forvente av en maler som på en offentlig utstilling lar sine bilder bli publikum til del, at han skulle ha respektert folks smak på en helt annen måte. Hurt and confused by the attack on the sick child, and by the constant references to his work as unfinished sketches, Edvard Munch now checks the advance begun by his revolutionary painting and steps back. He paints a third self-portrait, this time with eyes veiled, a pose of defiance looking down on the viewer. A 2-year period of withdrawal has begun. January 1888.
By this period, the group known as the Christiania Bohème has begun to disintegrate. Personal tragedy, alcoholism, syphilis, scarring relationships, social isolation have taken their toll. The writer Carl Jensen Jell will die of stomach tuberculosis within a month, and 6 more of the young men at this table, many of them personal friends of Munch, will not reach the age of 40. Ideen med å skyte seg selv jo riktig nok, men Bertrand Hansen will die of consumption. som kreves også, av den slags. Jürgen Sørensen will die an invalid, and the popular painter Kalle Loken will kill himself at the age of 28. Jaeger himself, with the germs of cancer in his body, will die in 1910, a pauper and an outcast. Outside the death room, a debtor will be waiting to claim a bottle of whiskey. The summer of 1888. Edvard Munch rents a cottage in Åsgårdstrand, near the village of Borre, on the Christiania Fjord. The affair of Uda Lasson with Hans Jaeger has ended. Uda Lasson is now married to Christian Krogh. At the same time, with Krogh's knowledge, Uda is developing the interest of Jappe Nielsen, age 18, student of French literature, friend of Edvard Munch. Inge Munch is now a close friend of Sigurd Butke. Laura Munch, aged 21, remains unmarried. Hvorfor tror du at jeg skrek så sint til deg? At jeg sa at jeg ikke orket å se deg mer? Det var fordi at du løy. Det er den fjernheten din som gjør meg så ond, så gal. Du sa jeg ikke skulle komme så ofte. Ja, jeg vet det. Men jeg visste ikke da hvor glad jeg var i deg. Du har glemt meg nå. Du har en annen. Jeg elsker deg. Hadde jeg bare visst at du gikk til en annen for å straffe meg. Det er den usikkerheten som gjør meg så nervøs, rasende. Du presser meg for stadig mer kjærlighet. Skjønner du ikke at jeg ikke kan gi deg mer enn jeg har å gi? Til deg. I det øyeblikket du har vist dine følelser, så virker det som det er noe du vil ha tilbake. Det er noe som er stjålet fra deg. Er det for kunsten din du sparer deg? (1888). August Strindberg writes Miss Julie. The pneumatic tire and cordite are invented. Vincent van Gogh paints sunflowers, the drawbridge at Arles, and the sower.
An unemployment demonstration in Rome is suppressed by the military. And Wilhelm II becomes Emperor of Germany. Whilst he continues to pursue Mrs. Heiberg, at the same time Munch is trying to escape from her. He begins to cultivate his acquaintanceship with Åsa Carlsen, age 19, herself a painter, and engaged to be married to a Christiania lawyer. Jeg skjønner du trenger en kvinne, men samtidig vil du ikke. Jeg glad I deg, men vi kan virkelig ikke møtes på en måte. Du følger etter meg overalt, du plager meg. Munch writes in his diaries, repeatedly, of following Mrs. Heiberg to her rendezvous with other men. Jalousi eiendomsbegjær, har du skjønt det? Din jalousi driver meg til andre forbindelser. Of endlessly waiting. Du kan ikke eie en kvinne som en gjenstand. Det går ikke an. De kysser hverandre. Akkurat nå, I dette øyeblikk. Og hun sier hun holder av ham. Der I det skjulte stedet bak trappen. Hvisker til løytnanten de samme ord som hun tidligere har hvisket til ham. It is probable that at this time, Edvard Munch asks Åsa Carlsen to marry him. Vil du holde hånden min? Jeg så ensom. Nei, ikke her. Du vet jeg liker deg så godt, men det er mer som en venn. Vennskap, Vennskap jo... Det så lite. Livet kort. In this winter of 1888, after heavy drinking with friends in the country near Schlagen, Munch is pushed into frozen water by an artist named Palle Dernberger and almost dies. Dette meget alvorlig. Vi bør varsle dem. On the left is Dernberger's sister, Charlotte, aged 20. Jeg føler meg så ung. Jeg prøver også å se på livet litt optimistisk. Vi har forskjellig syn på livet. Du virker kanskje litt trist. Du virker svak, litt trett av livet. A feeling of tension and loneliness now enters the canvases of Edvard Munch. People appear still, immobile, often as though helpless in the face of nature. Jeg vil ikke kysse deg. Vi så en stund på hverandre uten å si noe. Han hadde I denne stunden en følelse av
Nå gled hans livs største lykke fra ham. Det var tårer i hennes øyne. Munch now prepares himself again for the public and the critics, often in the introvert company of Sigbjørn Obstfelder, the poet, and Jørgen Sørensen, the crippled artist. April 1889. Edvard Munch again faces the public. And to show exactly where he stands and what he stands for, exhibits everything he has ever created. 110 canvases and innumerable drawings. Dominating the exhibition is a huge canvas. Entitled Spring, it is a reworking of the sick child. But gone now is the loose, expressive brushstroke of the earlier work. Here there is minute detail. A strand of hair, a blood-stained handkerchief, a carefully outlined bottle and vase, the detailed top of a cupboard, and even the pot of flowers. Har du sett frøken C siden hun ble frue? Du har det vel vondt om dagen. Jeg har så vondt av deg. Jeg kan så godt tenke meg av alle de rare følelsene som kommer opp i deg når du tenker på henne. Hvorfor tror De Munchs arbeider har forandret seg så meget i denne retning siden han malte Syk pike? Jeg kan bare gjette, men jeg tror at det skjedde noe med Munch. Noe som fikk han til å miste troen på seg selv og sin kunst. Både dårlige kritikker og andre faktorer. Har du tenkt på at samfunnet aksepterer at en mann har en elskerinne? Men hvis en kvinne har en elsker, så er det en helt annen sak. Har du tenkt på det? Kanskje siden. Kanskje vi kan møtes da. Alt kan jo bli annerledes. Vi må ikke se så lett på det. Hvis jeg skal gifte meg, så må jeg leve for min mann. En kvinne gifter seg ofte fordi hun trenger en til å forsørge seg. Hun kan ikke tjene det hun trenger for å overleve. Hva var hennes tanker da hun gikk der? Øynene halvt lukket. Som en søvngjengerske. Madonna-bildets skjønnhet. Sånn går det år etter år. En slags felle. Eftersom vi har tilsagt hverandre at ville leve sammen i den hellige ektestand, og nu åpenbart bekjent dette for Gud og denne kristne forsamling, og givet hverandre hånden derpå, så forkynner jeg... Tenkte hun nu også på denne bleke mannen bak søylen? Faderen og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Hva Gud har sammenføyet, skal intet menneske atskille. The affair between Jappe Nielsen and Udo Krogh is now developing. Oscarstrand, 1889. Hun trengte seg inn mellom meg og mitt ideal. Min kunst. Allikevel greier jeg ikke å la være å elske henne. Orket ikke mer av hennes falske hengivenhet og hennes løgner. Hennes kjærlighet var giftig. Hun har da vel også følelser? Jeg gir faen i hennes følelser! Faen, sa jeg til henne. Du ligger på hvite lakener. Din kropp skal bli deformert av sykdom og råttenskap. Kanskje du skal dø? Stygg og stinkende. Jeg skal le! Mens jeg sitter og drikker vin med vakre kvinner.
Jeg skal le mer. Og gleden vil bli større enn tanken på frykten og fortvilelsen hun brakte med seg. Jeg skal le, le, le! Hurt and angered by the continuing viciousness of the Christiania critics, seeking to escape from the pain of his personal existence in Norway, Edvard Munch leaves for France to study art. He meets with Emanuel Goldstein, a 27-year-old Danish poet, whose own work bears a disillusioned view on love. Munch shares a room with Goldstein in Saint-Cloud, outside Paris, on the first floor above a cafe overlooking the River Seine. November 1889. Det var et hardt slag for familien da Dr. Munch døde. Vi hadde nettopp flyttet hit ut til Hauketo, og Dr. Munch trivdes svært godt her ute. Og søndagen før han ble syk, hadde vi en tur hjem fra kirken hvor vi andre ikke klarte å holde følge med ham. Now that he and his father can never be reconciled, Edvard Munch begins to reassess the values and beliefs that Hans Jaeger has taught him. Det en by i byen. De dødes by. Der ligger gravene side om side. Der hytter og palasser. Der bor stille folk, de døde. Det en folkelig by. Benene smuldrer og gir plass for nye. Hva gjør det om en dør? Kun sorg og kval, elendighed og kummer. Her har du næsten alt, hvad livet rummer. Du livets glæder alt for dyrt betaler. Hver nyden købes kun med sorgens kvaler. Har du i elskovs vellyst hen dig givet, du avler alle kvalers spirer, livet. 1889. The Eiffel Tower is built and the box camera comes into production. Vincent van Gogh paints landscape with olive trees and wheat field with cypresses. And Adolf Hitler is born. In French literature, the symbolists hold full sway in Paris. Verlaine, Haussmann, the poet Mallarmé.
a rebellion against naturalism is now taking place in the French capital. Amongst the painters, the older generation has already paved the way for the breakthrough. Puvis de Chauvin, Gustave Moreau, and Odeline Redon, who emphasizes the role played by the subconscious in an artist's work. Når jeg har tent lys i lampen, ser jeg plutselig min enorme skygge over hele veggen, helt opp til taket. Og i det store speilet over kaminen ser jeg meg selv, mitt eget gjengangeransikt. Og jeg lever med de døde. Der sto bare, kjære, kom i morgen klokken 8. Jeg stirret på hver bokstav, så på hver flekk for å finne merker efter hennes fingre. Holdt hun av meg, eller spilte hun? Holdt hun av meg, eller den andre, eller begge to samtidig? Du er vampyren, der suger mit blod til rislende kvikke, af pulsernes årekanaler med de isnende, dragende blikke. Som ørkenens sandbund gløder mit lame, brændt og forkullet, og vanvidets tørre skirokko raser, og blodstrømmen rullede. Munch now sees the work of Auguste Rodin in Paris. Vi kjente ikke hverandre engang. Og likevel var det fordi hun tok mitt første kyss, at hun tok duften av livet fra meg. Var det at hun løy, bedro, at hun en dag plutselig tok skjellene fra mine øyne? Munch now begins to formulate the artistic philosophy that he is to pursue all his life. To understand and express the purpose of man's existence, of woman's existence, the purpose for their pain, their love, their despair, links in an endless chain tying together thousands of generations. Det skulle ikke lenger males interiør, folk som leser og kvinner som strikker. Det skulle være levende mennesker som puster og føler, lider og elsker. Hun lukket øynene og lytter med åpen, levende munn til de ord han visker inn i hennes lange, utslåtte hår. Jeg skulle forme det slik jeg nå så det, men i den blå dis. Jeg husker noe Munch sa en gang, det kan ikke ha vært mer enn et par år siden. Han snakket om døden. Han fortalte at han hadde oppdaget at grekerne betraktet døden som blå. I Iliaden så står det et sted blå død tildekker hans øyne. Her i det triste grå Norden, sa Munch, betrakter vi døden som sort. Mens i det solfylte Hellas så betrakter den avgjort som blå. Hvorfor skulle den ikke like gjerne være det? De hjemme, min tante, min bror og mine søstre, tror at døden bare er søvn.
At min far ser og hører. På mandag fikk han hjerneslag. Og i de dagene som fulgte, mistet han talens bruk og også bevisstheten. Innimellom tror vi nok han kjente oss, for han smilte og trykket hendene våre. Jeg kan ikke annet enn å la min sorg løpe ut i dagen som gryr, og dagen som skumrer. Munch's painting, Night in Saint-Cloud, a study of despondency in swirling blue and black silhouette, is a major breakthrough, in parallel to the similar breakthrough now occurring in Norwegian literature, a subjective and personal form of art. Jeg-formen i litteraturen en introvert kunst som bryter med naturalismen på en psykologisk og en slags mystisk måte. Derfor kan det sies ting i jeg-formen som før har vært usagt. Jeg-formen født av trangen til å gå helt til bunns i det mennesket, eller den sinnsstemning man da har foran seg. Og det blir da som et syn, som en hallusinasjon. Og da skulle det være veldig merkelig at nettopp denne formen for intensitet ikke kan da få medmenneskene til å bevre og skjelve, lytte med, eller lytte etter akkurat det dikteren vil si. Ja, det et brudd i tiden fra realismens helhetssyn til den nye personlige formen. Kunst for kunstens egen skyld. Ja, også for kunstnerens egen tilfredshet. Endelig vil noen lytte til hjertets egen røst. September 1890. As proof of his work in Paris, Edvard Munch submits 10 paintings to the official state autumn exhibition in Christiania. The painting, which he calls Night in Saint-Cloud, is heavily attacked. For the second time, Edvard Munch returns to self-exile in Europe. Dette maleri, som kalles Natt, stiller slike krav til folks evne til å gjette at det bare få som vil ta bryderiet ved å studere det nærmere. Atmosfæren omkring bildet så svagt utformet at det liksom svinner hen før man kan fatte det. Hva selve kunstneren angår, så går han på sine egne stier i en formløs og tåket drømmeverden. And the critic of Aftenposten refers to Munch's sick mind and states that the borderline between madness and genius is unconscionably narrow. Munch først og fremst lyrikeren i farver. Han føler farver. Han føler i farver. Men han ser dem bare ikke. Han ser sorg og skrik og grubbel og visnen. To the young poets and writers of Norway, now rejecting naturalism, the work of Edvard Munch proves a revelation. Wilhelm Krag. Floden flyter så langsomt, rinner og rinner og rinner. Dagen svinner og svinner. Han kommer nok snart nu, natten. Lyset skynder seg ut av min stue, vender seg, ser på meg, tyst og i redsel. Det vet jo han kommer. Var det at hun var så meget vakrere enn de andre? Nei, jeg vet ikke engang om hun var vakker. Hennes munn var stor. Hun kunne være stygg. Dans un article que j'ai écrit dans le Mercure de France, Albert je me Aurier, suis spécialement critic. référé à ce travail de M. Gauguin, j'ai déclaré que le nouveau peintre avait le devoir de faire une sélection rationnelle des éléments multiples de l'objectivité. Il a aussi le droit de déformer, d'accentuer, d'exagérer ces caractères tels que la ligne, la forme, la couleur,
en accord avec sa vision personnelle et sa subjectivité individuelle. Nice, 1891. Two lovers, their faces dissolved together, featureless, lurk in the corner of a room. Perspective has vanished, broken slashing strokes of thin paint. The breakthrough has begun. Hun var affektert, løy, en hore. The affair between Uda Krogh and Jappe Nielsen is now at crisis point. Jappe wants his relationship to be clearly defined. She, still married, feels differently. Jappe is now taking drugs and has threatened to kill himself. Det liksom satt opp regler for kvinner om at de skal offre seg. Det beste man kan si om en kvinne at hun selvoppofrende. Du vet, jeg orker ikke mer. Jeg så glad i henne, men hvorfor hun så sint på meg? Jeg har det så vondt noen dager. Jeg vet, jeg går helt ut av meg selv. Seeking a way of peeling down to the essence of the inner reality, of stripping away needless detail and perspective, Munch now combines all the forms of media at his disposal, using pencil, pastel, oil and charcoal, not separately, but together. He applies the oil thinly to permit the canvas texture to remain a visible component of the finished work, to emphasize its flat surface. He allows the preliminary drawings in pencil and pastel, including the corrections made in them, to remain in the final work to show its spontaneity. On this canvas, to be known variously as Melancholy, Evening, or The Yellow Boat, Munch is attempting, for the first time in his work, to depict jealousy, and not merely the event of jealousy, but its psychology and innermost quiver. Jeg lurer på om det noe mellom henne og Jeger fremdeles. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre da? Jeg tror i hvert fall at meningen må være at man skal leve efter de spesielle muligheter man har fått. At man har en plikt til å utvikle disse mulighetene. Man har en plikt til å vie seg ut, til å få mer kunnskaper, større bredde. Jeg tror at det også da fører til større frihet på lengre sikt. Se hvordan hun flyter oppå alt dette, frisk og smilende, mens alle mennene ligger og forkommer. Alle vel ikke slik at de har følelser for hverandre som varer livet ut. Når man finner ut at forholdet ikke fungerer, så burde man kunne bryte opp. Før det går over i bitterhet og gnagende hat. This canvas marks a major development in the work of Edvard Munch. It develops still further the flat application of color areas, the lack of perspective, the tension between space and surface. It is dismissed by the critics as a sketch. Edvard Munch is now seeking to take the practical artistic consequences of what lies behind the theories of the symbolists. He wants to realize them in all-powerful subjectivity, to pass on what he and he alone experiences from the motif at the very moment that he grips it, or that he is gripped by it. Jeg gikk bortover veien med 2 venner. Solen gikk ned. Jeg følte som et pust av vemod. Himmelen ble plutselig blodig rød. Jeg stanset, lente meg til gjerdet, trett til døden.
så de flammende skyene som blod og sverd over den blåsvarte fjord og by. Mine venner gikk videre. Jeg sto der skjelvende av angst. Jeg følte som et stort, uendelig skrik gjennom naturen. The German Kaiser visits London, hoping that Britain will agree to the Triple Alliance with Austria and Italy. There is civil war in Chile, widespread famine in Russia. Munch now paints and exhibits a portrait of his sister Inga. Another breakthrough. Perspective has vanished. Space and surface are one. But this canvas, and his work known as Despair, with the artist's featureless and blank profile, its large disconnected strokes of heavy colour running over each other, are heavily attacked by the Norwegian press as an awe-inspiring gibberish of futuristic art. For reasons which still remain unclear, Edvard Munch is now formally invited by the Berlin Art Association, the Verein Berliner Künstler, to arrange a one-man exhibition of his work in their new exhibition hall, the Architektenhaus, a converted beer parlour on the Wilhelmstrasse. On the 5th of November, the exhibition opens, containing many of Munch's latest paintings, a total of 55 canvases. The Berlin press is here in force, including Adolf Rosenberg of Kunstchronik and a representative from the conservative National Zeitung. Here, in the Berlin of Kaiser Wilhelm II, Impressionism is still a term of abuse. The Kaiser himself, who once referred to Richard Wagner as a cheap little conductor, is dedicated to fighting what he calls the un-German type of art, or art of the gutter. Ja, nach meiner Meinung ist die ganze Ausstellung ein Hohn, das er ausgestellt hat. Die ganze Bilder. Das ist nur eine Ausstellung. Der Mann muss doch total verrückt sein. Die Farben, es ist so unnatürlich. Within a matter of days, the exhibition of these paintings, the like of which has never before been seen in Germany, has broken into a notorious scandal. An die Wände gebaut haben, aber keine Schweinerei. Wir sind doch alle dabei, gut gefahren, nicht? Dann bleiben wir ja auf dem... Wir hatten keine Revolution. Denken Sie nur an die Reaktion in der Berliner Bevölkerung, dass jemand eingeladen ist. Hermann Eschke, sculptor, professor at the Berlin Academy of Art, seen here in the foreground, has raised a petition amongst the conservative members of the Verein to force through the immediate removal of Munch's anarchistic smears. The conservative majority is led by Anton von Werner, a painter of court and battle scenes for the Kaiser. Von Werner, strongly attacked by the liberals, who refer to him as a boots and uniform painter, urges the removal of Munch's Schmiererei. Das meine ich nicht. Nein, Irgendetwas mit Kunst zu tun hat. In opposition to these conservatives is the small caucus of liberal artists, amongst them Ludwig Knaus, who argue not so much for Munch's freedom of expression as against the social incorrectness of the Berlin Academy for throwing out an invited guest. Amid reports of anarchist activities in Paris and rising beer taxes in Bavaria, the German newspapers headline the struggle taking place within the Verein. Fehlende Argumente durch Lautstärke zu ersetzen, hat gar keinen Zweck. Wir müssen auf dem Boden der Tatsachen bleiben. Das ist doch Schnack ist das. Nein, wenn die Ausstellung geschlossen wird, dann treten wir hier aus aus dem Verein. On the 11th of November, the Conservative bloc carry the vote to close the exhibition, and Munch is ordered
to remove his Schmierei. The Kunstchronik charges Edvard Munch with brutality, crudity, and baseness of expression. The National Zeitung accuses this man, E. Blunch, of selling himself, body and soul, to the French Impressionists. Edvard Munch has arrived in Imperial Germany. One critic even states that Munch knows next to nothing and should only exhibit if he is in dire peril of dying of starvation. Ich bin in die Rotunde gegangen, zu lachen. Theodor Wolff, editor of the Berliner Tagblatt. Ich will es nicht leugnen. Aber mein Gott, ich habe nicht gelacht. Ich fand vieles Schrulliges, ich möchte sagen Abscheuliches. Aber ich fand auch feine, fast überzarte Stimmungen. Dunkle Zimmer, vom Mondlicht durchflutet, einsame Feldwege, die verschwiegene norwegische Sommernacht. Ich meinte das Atmen von schwermütigen Menschen zu hören, die mit ihren Problemen rangen. Aus ihrer Brust kam kein Laut. Sie saßen einsam am Strand. Mein Gott, ich habe nicht gelacht. Was ist denn hier eigentlich los? Wer sind wir hier? Munch, choosing to be true to his vision, has painted the clouds over the Christiania fjord as he saw and felt them. He argues that if he experienced clouds as blood during an agitated mood, then that is how he should paint them. Accompanied by his anarchistic Schmierei, Edvard Munch moves into the room of a hotel in the Charlottenburg district of Berlin. Memories and images stored for over 20 years are about to break forth. All that is needed is one final catalyst. On the corner of Neu-Wilhelmstrasse and Unter den Linden is a tavern, serving over 900 kinds of liquor and nicknamed the Black Pig, a meeting place for writers, amongst them, now living in Berlin, August Strindberg, who holds court in the Black Pig, where, in the words of a historian, he is virtually a tourist attraction for the intelligentsia. Laura Marholm, journalist, who with her husband has given financial aid to Strindberg, a source of growing resentment to the poverty-stricken Swedish celebrity. With Strindberg, in this room, are as many Scandinavians as there are Germans. Christian Krogh, who has accompanied his wife Uda to Berlin, where he watches her intense love affair with the Norwegian author Gunnar Heiberg. Sigborn Obstfelder, and next to him, Bengt Lidfors, Swedish botanical student, recently engaged to a 12-year-old girl. Hermann Stetken, painter and engraver. In this room, a center of the literary storm that is to sweep over Europe, are those who have already rejected naturalism, who are now seeking an artistic or literary means of presenting the interior macrocosm of the soul, peering into the darkest abyss of man. Here, in the words of a historian, ideas change hands faster than mistresses. Here the writers feed upon the staccato genius in their midst. August Strindberg, in self-exile from Sweden, where he has been condemned as a blasphemer, where educationalists clamor for the suppression of his books, and where he is spat upon by parents in the streets. Within this room all is discussed: art, black magic, spiritualism, the philosophy of Nietzsche, the erotic work of the Belgian etcher Félicien Rops, such as "Thievery and prostitution rule the world."
Richard Demel, currently writing a cycle of poems about sex, their purpose, to raise sexual love to the level of religious mysticism, shortly to be prosecuted because of his description of a nun masturbating. Stanislaw Przybyszewski, Polish-German author and medical student, involved with the occult, studies Satanism, who rewrote the opening of the Gospel of St. John to read, "In the beginning there was sex." And Edvard Munch, famous overnight as the center of a storm that has rocked the German art world to its very foundations. Already, he has received invitations to exhibit in Dusseldorf and Cologne, and he has been prevailed upon by the Berlin intellectuals to make his home here in Germany. Of all the men in this room, two will have the most marked effect upon the work of Edvard Munch. Stanislaw Przybyszewski, who is to later believe that his passionate interpretation of Chopin will have more meaning for German literature than all his writing, and August Strindberg, divorced, separated from the children he adores, who presents the Black Pig with a triple credo: woman the inferior, woman the whore, woman the man-weakening vampire. Gehen Sie in Munchs Hotelzimmer, werden Sie seine Bilder überall finden. Auf dem Sofa, auf dem Schrank und an allen Stühlen, ja sogar auf dem Ofen und auf dem Waschbecken. Amongst the group in the Black Pig is Laura Marholm's husband, the Swedish poet Ola Hansson, who has had to leave his country following the reaction to his publication of a collection of short stories describing man's split emotional sex life. Ola Hansson tells Munch that he suffers from a fear of life, constantly seeing death following him like his own shadow. Jag tror jävligt lite på emancipationssträvan. Jag tror den verkliga jämlikhet som ni eftersträvar, den innebär att jag skär av min penis. Och så stoppar ni i den och sen så är vi alla lika. För närvarande så hatar alla kvinnor buddor. De misshandlar, oroar, förödmjukar dem med de underlägsnas hat. Väl vetande att de själva aldrig kan bli buddor. Vivat! Skål! Dagny Juel, age 26, daughter of a Norwegian country doctor, who has come to Berlin to study the piano, and who has been introduced to the Black Pig by her family friend, Edvard Munch. Å andra sidan känner hon någon sorts instinktiv sympati för tiggare, skrävlare, lögnare, hundar, speciellt skabbiga. Under the eyes of Przybyszewski, who is in love with her, Dagny Juel now becomes the mistress of Edvard Munch. Ja, men att vara gift är ju enda möjligheten att överleva för er kvinnor. Ni kan ju absolut inte existera utan en man. Om vi går ifrån er så faller ni bara som käglor. Kvinnen, vill du ha underkastet dig? Jag klarar mig lika bra utan kvinnor som med kvinnor. Er du sikker på det? Absolut. Hvorfor sidder der en kvinde ved siden af dig der?
At this time, Edvard Munch is beginning to suffer from agoraphobia, a fear of open spaces. He walks close to walls and dreads to cross an open square. Jeg gjør som jeg vil. The year 1893. There is a general strike in Belgium, serious riots suppressed by the police. Hermann Göring is born, and Peter Ilyich Tchaikovsky dies. Von irgendwelcher künstlerischen Tradition, von irgendwelchen Anlehnen an althergebrachte künstlerische Ideale, kann bei Blunch, wie bei allen seinen übrigen Genossen, Here, in the Germany of Kaiser Wilhelm II, Edvard Munch begins work on the subjective image of a naked woman, seen as from the viewpoint of her partner in sexual intercourse. Around her head, the halo of a Madonna. For his exterior model, Munch uses Dagny Yule. Dagny Yule, described by Strindberg as tall, thin, haggard from liquor and late hours, speaking with a drawling voice broken as if by swallowed tears, with the figure of a Madonna and a laughter that drove men insane. Strindberg has discussed with Munch his fear and distaste at the idea of his sperm coming in contact with the sperm of another man in the vagina of their common mistress. He believes that this meeting of similar poles, sensual contact with another male, is so unbearable and horrible that the normal man would often even prefer death. Jeg løper videre og videre. Jeg blir mer og mer angst. Ingen taler til hinanden. Ingen smiler til hinanden. De far av sted, så de var piskete. So dass es bisweilen schwerfällt, eine menschliche Figur daraus zu erkennen oder überhaupt die Natur eines Gegenstandes zu bestimmen. Men han var så redd. Han kjente blodet rulle inn i brystet. 1893. An army bill increases the size of the German armed forces. An anarchist bomb explodes in the Paris Chamber of Deputies. Når han pustet, det kjente ut som brystet var løsnet, og som alt blod ville fosse ut av munnen på ham. Jesus Kristus. Strindberg has posed to Munch the question, what is jealousy? And has answered, jealousy is not the fear of losing, but the fear of dividing. Shubashevsky feels differently. He believes that no man should possess another human being, and has even offered the key of his apartment to Strindberg, so that he may avail himself of Shubashevsky's common-in-law wife. Strindberg has declined. Shubashevsky tells Munch that he believes sex to be life's basic substance and the inner essence of individuality, the ever-creating, the transforming, and the destructive. Sex created the brain, says Shubashevsky, but between them there will always be a constant fight that will inevitably lead to death and destruction. 3 years from now, in 1896, Dagny Yule, accompanied by Stanislav Shubashevsky, will travel to the Russian city of Tiflis to meet with a lover, who will shoot her through the head, and then himself commit suicide.
Jeg vet nå. Kan jeg få se litt ut av vinduet? Working simultaneously on themes of love, pain, despair, and death, searching for the ever-elusive artistic solution to the expression of his feelings, Edvard Munch turns now to tempera, the use of egg white to roughen the quality of the oil, to flatten and condense the image. He begins a new canvas depicting the death of his sister, one of a series to deal with the grief and isolation of his family, of himself. Gud velsigne deg, barn. Munch depicts himself, his brothers and sisters, at the same age as if these events were happening in the present. Möchten Sie etwas zu trinken vielleicht? Nein, danke schön. Nichts. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, kom med ditt rike, skje din vilje som i himmelen så på jorden. Giv oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, så vi og forlater våre skyldnere. Og led oss ikke ut i fristelse, men fri oss fra det onde. Det riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Haben Sie ein schönes Hotelzimmer? Ja, wollen Sie vielleicht mal die beiden hier angucken, ob Sie ihnen zusagen oder ich weiß nicht, Ihren Geschmack. Wie gefallen Ihnen diese Mädchen hier? Ja, möchten Sie vielleicht ein blondes Mädchen? Elisabeth von oben, ja? Ja. I sitt testamente ba mor oss om at vi måtte være snille og elske Jesus. Vi måtte alle sammen love henne at vi skulle fortsette å tro på Jesus. Jeg er så glad i mørket. Munch paints his Madonna with what he calls a corpse's smile, the moment of conception. Life shakes the hand of death. Bleiben Sie die ganze Nacht oder nur eine halbe Stunde? Ganze Nacht 30 Mark, bitte. At some time in this period, Strindberg, who is now courting an Austrian woman living in Berlin, takes Dagny Yule as his mistress. Referring to himself as Andersen, he writes in his notes, Andersen liberates her from the anxiety of a disorderly way of living. The hollow cheeks are filled out with fiery blood. The creator admires his creation. The painter is ignored and accepts it without protest. Das ist ja fein, dass Sie so lange Zeit haben. Das ist schon besser. Vielen Dank.
Munch begins work on a canvas, showing a woman bent over the neck of a weakened man. He says of this painting that, in reality, all it is a woman kissing a man on the nape of the neck. He calls the painting Love and Pain. But to Przybyszewski, the work depicts woman sucking the strength from a man. He retitles the painting The Vampire. Munch lets the new title stay. The woman known as Mrs. Heiberg divorces her husband on the 4th of April, 1891, and remarries a month later. Her ex-husband, the doctor, dies shortly afterwards. Hvad tror du om det, Strindbjørn? Kærligheden og ægteskabet? Har du oplevet kærlighed i ægteskabet? Jag får ju inte ha någon kontakt med mina barn. Savner du dine børn? Jag nog saknar dem alltid. Er det kærligheden? Alle kvinner er egentlig noen helvetes horer. February 1893. Edvard Munch is in Copenhagen, the first exposure of his work in Denmark. It is his 15th exhibition. Munch uses the occasion to study the effect of his paintings placed next to one another, in the order of their developing theme. For now he is planning and working on a whole cycle of paintings that will link together, a frieze of life, as Munch calls it, to unfold the very meaning of nature and existence. Så stille. Før du kysste deg. Munch returns to Berlin. The Danish critics echo the Norwegians and the Germans. Some of the pictures are shockingly bad. There is little hope that the artist's talent will develop. The disease is almost certainly incurable. Den siste søndagen pappa og jeg gikk opp Liabrubakken på vei til kirken, kan jeg huske at jeg sa til ham: I dag ligner du mye på Edvard. Gjør jeg, svarte han lykkelig og rettet seg opp. Hører du hva jeg kjøpte deg på Helgelandsmannen, Edvard? Det er vin. Den ser dårlig ut. Det er en billig vin. Wenn nachts heimkommt, beginnt er oft zu malen. Und besuchen Sie ihn morgens, stolpern Sie vielleicht über eine Palette oder ein neues Bild an irgendeiner total verrückten Stelle. By the early spring, Strindberg writes of Dagny Yule. When the spark has leaped and the currents are neutralized, he discovers that she is ugly. When he remembers how she has offered herself, he is overwhelmed by revulsion for her body. Visste du hvordan jeg led? Forstod du hvorfor jeg var hard? Jeg var ikke meg selv alene. Hun var i meg, i mitt blod.
Inger lovte på våres alles vegne at vi skulle holde oss til Gud. Strindberg first offers Dagny Yule to the student Lidforsh, who is known to be in love with her. But Lidforsh tells Strindberg that he cannot accept. He is suffering from syphilis. Strindberg then turns to his next alternative, Dr. Ludwig Schleich, a habitué of the Black Pig. Schleich accepts. En man kan inte leva mer än 2, 3, 4 år med samma kvinna. Man måste växla erfarenheter, få nya erfarenheter. Kan vi ikke igennem et menneske også elske og ha kærlighed til mange mennesker på en gang? Vad ni vill är att bli män, inte att bli människor. Det är ju människor man ska sträva efter, Ja, inte att bli män. Både mannen og kvinden bliver stærkere ved at være sammen overfor alle andre mennesker. Ja, jag tycker att kvinnan har blivit mer och mer manlig. Hon eftersträvar mänsklighet, men hon ser i mänskligheten bara manlighet. Någon som har upplevt hur det är att älska en kvinna som går som en man, som försöker att tala som en man, som försöker att röra sig som en man. Det är samma som att älska en man som uppträder som en kvinna. Äckligt. Shubashevsky says of this painting, a man broken in spirit, on his neck the face of a biting vampire. There is something terribly silent, passionless about this picture. The man spins around and around, powerless. He cannot rid himself of that vampire nor of the pain, and the woman will always sit there, will bite eternally. In his canvas, Death in the Sick Room, contrasted to the detailed, staring face of his younger sister Inga, Munch depicts himself turned away, in profile, his face a blank mask. Og var svært glad for at Edvard hadde fått sitt stipendium. Han var lei seg for at han hadde glemt å sende med Edvards testamente. Og jeg har skrevet til Edvard at han endelig må kjøpe seg et. At this period, as he paints Mrs. Hayberg standing outside her summer cottage, her shadow looming large, the psychic and sexual tension of Edvard Munch is at an unbearable peak. Constantly his nerves are at breaking point as he struggles to find the artistic solution to expressing his feelings. He is isolated from his family, separated forever from his father. His work is rejected in his own country. He watches his mistress, Dagny Yule, pass from one hand to another. His bronchial condition is worsening. He is drinking heavily. Det är alldeles för stora risker att dela en kvinna med en annan. Dröppel är en stor mängd sperma i kvinnans vagina. Och ifall en man bestiger en kvinna som just har hållit en annan man, så kommer den förra mannens sperma in i den för närvarande bestigande mannens organ. He believes that he is going insane, that he is about to die.
The affair between Dagny Juel and Ludwig Schleich lasts, again, for only 2 weeks. Strindberg then agrees to help Schleich pass Dagny on to another man, and now offers her to Stanislaw Szubieszewski. Strindberg himself is in good spirits at this time. He is about to leave Berlin for his marriage. He declares himself to be in love and glad to be rid of the wretched woman, DJ. Vansirer deg. Du skal dø. Stygg og stinkende. Og jeg drikker vin med jublende damer. Jeg skal le. Enda mer. At this time in Berlin, a party is held in the Black Pig. Accompanied by the sound of the sea, Uda Krog and an ex-lover of Strindberg dance in the center of the room with crab tails placed in their hair. With Sigrun Obstfelder, Edvard Munch briefly visits Christiania. At the same time, in Berlin, Dagny Juel is marrying Stanislaw Szubieszewski. Vi fortsetter banen. Jeg orker. Følelser. Jeg kan ikke ha følelser. Når jeg står og venter, kanskje bare går hun forbi. Et smil. Jeg ser på den hvite himmel. Jeg ser på de gråblå skyer. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er altså klodenes hjem. En regndråpe. Jeg ser på de høye huset. Jeg ser på de tusende vinduer. Jeg ser på det fjerne kirketårn. Dette er altså jorden. Dette er altså menneskenes hjem. De gråblå skyer samler seg. Solen ble borte. Jeg ser på de velkledde herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser på de lutende heste. Hvor de gråblå skyer blir tunge. Jeg ser. Jeg har visst kommet på en feil klode. Her er så underligt. In late 1893, using pastel on a base of cardboard, Edvard Munch creates The Shriek. December 1893, a gallery on the Unter den Linden in Berlin. Edvard Munch's 24th exhibition. Amongst the works exhibited are 5 of his life frieze, listed in the catalogue under the title Studies for a Series on Love. Jeg plasserte bildene sammen, og det var akkurat som hvert enkelt av bildenes innhold hadde en sammenheng med hverandre. Det var akkurat som det gikk en tone, en musikalsk, enhetlig tone gjennom bildene. Så hvis et forhold mellom to mennesker skal være bra, og det tror jeg det kan være, om ikke for evig, så må det bygges på gjensidighet, toleranse. In the words of Oskar Kokoschka, the Austrian expressionist painter, it was given to Edvard Munch's deeply probing mind
to diagnose panic dread in what was apparently social progress. One member of the public writes in his catalogue that the exhibition is the world's greatest swindle. Junk. Take it all to the insane asylum. And Munch himself has written, in pencil, in the red sky of the Shriek, could only have been painted by a madman. (1894), a canvas entitled Anxiety. The faces of Edvard Munch, Stanislaw Przybyszewski, and Dagny Yule. Here, as in the Shriek, the individual is in the grip of something far beyond his control. Jeg har en venn som gifte seg. Etter 2 måneder så var han var som suppe. Det var akkurat som hans kone hadde dratt tennene ut av munnen hans. Og kvinnen da? Kvinnen? Hun var et faens kvinnfolk. Var hun det? Ja, det var hun. Jeg tror ikke hun var svekket. Hun tok alt ifra denne mannen. Hun brukte han som en hund. Hun sa kom, og han kom. Skal vi gå? Og han ville gå. Kan du tenke deg noe sånt da? Vi måtte dra ham fra hennes omfavnelse der han lå et sted mellom hennes bryst. Han var aldeles askegrå i øynene. Øynene var tomme. Det var et satans kvinnemenneske. Munch has now completed another 3 canvases. A woman pressed into the embrace of death, the gaunt face of Przybyszewski above his skeleton arm, and Dagny Yule, poised, inviting. Du snakker om din ven. Hvordan tror du, hans kone har haft det efter et mislykket forhold? Er hun bare gået stolt ud af det, tror du? Uden sår? Er hun ikke mærket? Så du hende? Så henne, hun blomstrer. Przybyszewski has himself published a short novel in which the hero gives his wife to an artist and luxuriates in the feelings of hate and jealousy that he has aroused in himself. Engelska läkare har för närvarande direkt bevisat att ifall en familj 2 barn kommer samman i en säng så suger det svagare kraft från det starkare. Det står fullkomligt klart. Vem skulle då bli lidande, hade du tänkt dig? I sängen eller? Det starkare. Og det er manden, der er det stærkere. Ja. August Strindberg describes Munch's canvas, The Kiss, as the fusion of 2 beings, the smaller of which, shaped like a carp,
seems on the point of devouring the larger, as is the habit of vermin, microbes, vampires, and women. Hvor kan han ha fått disse tankene fra? Hva er det som gjør at han opplever det på denne måten? Jeg forstår det ikke, fordi at om du for eksempel elsker en kvinne, og hun elsker deg tilbake, så er det en gjensidighet, det er noen ting som, når vi snakker om en spenning og en kraft som går fra den ene til den andre, så går den jo like gjerne den andre vei. Aldri tenkt på det på den måten, jeg kan ikke forstå. Aber die Zukunft. Muss es denn unbedingt ein Kampf der Geschlechter sein? Unbedingt. Muss es denn immer nur Mann gegen Frau, Frau gegen Mann sein? For at vi for Jesus skyld fikk våre sjeler reddet alle sammen. Gud være med deg, Sofie, lille bleke Edvard, Andreas og Inger, og du min søte, kjære, forglemmelige, oppofrende mann. Jeg har også skrevet noe til Edvard, fordi han er min eldste sønn. Trakte ikke etter det som er på jorden, men etter det som er i himmelen. Våk og be. Din mamma. Munch creates yet another version of melancholy. Black against the twisting, sinuous shore of Oscarstrand. Two rocks, like the black eyes of a snake, stare at him. A predominant characteristic of Munch's work in this period is the lack of contact between the human beings in his paintings. People remain isolated, even though in direct physical contact. The sensory organs disappear. Faces become blank. Hands are clubs or curved hooks, as the features of human contact are eliminated. For Edvard Munch himself, human contact is becoming a matter of fear. Fear of his own ego dissolving into the psyche and into the body of another. Die Bilder beeindrucken mich sehr. Die Farben und die Strichführung mit einfachen Linien drückt da so viel aus. Ich finde sie fantastisch. Ich glaube, es hat bisher keinen Künstler gegeben, der sich messen kann. Also wenn ich ehrlich sein soll, so gefallen mir diese Bilder überhaupt nicht. Ich bin ja kein Kunstkenner, aber mir sagen sie nicht zu. Diese Art, wie er malt, gefällt mir überhaupt nicht. Es ist alles so unnatürlich. Die Farben sind nicht naturgetreu. Blaue Bäume, das gefällt mir nicht. Und auch die Figuren sind nur angedeutet. Es sind keine klaren Formen. Auf mich macht Munch einen gewaltigen Eindruck. Ich finde, er spiegelt sehr viel Menschliches in seinen Arbeiten wider. Und er schildert die brutale Wirklichkeit, so wie sie ist. Also ich bin ein Landsmann von Edvard Munch und ich habe viel von ihm gehört, dass er furchtbar ist und schrecklich, aber mir gefällt es und ich fühle, dass er sagt was über die Menschen und so mir spricht er. Ich kenne eigentlich
etwas von den Situationen und fühle, dass er spricht wahr. Ich glaube, das ist für mich so. Working in hotel bedrooms, on park and railway station benches, in bars and restaurants, using the small piece of copper which he carries in his pocket, Edvard Munch begins his first engraving, the theme which he captured the prior year on his canvas, Death and the Maiden. A naked woman, stretched on tiptoe, presses her full body into the embrace of death. Towards the end of the 19th century, a new interest has developed in the medium of the graphic. In Germany, Munch, here in the company of a professor of graphic art at Berlin University, studies the latest trends in copper engraving, in particular the widely published etchings of the German Max Klinger. Here, his cycle of 8 developing studies entitled Ein Leben, a love. The technical brilliance of Klinger's work, its painstakingly studied detail, its use of black and white masses, its fashionable though superficially treated themes of eroticism and despair, intrigue Munch, and reinforces his desire to treat a similar cycle on a far deeper and more expressive level. Jeg traff en aften en ung kvinne på gaten. Hennes øyne tiltrakk meg. Det var store barneøyne. Jeg så på henne, hun snudde seg, og vi slo følge. Vil De bli med meg opp, sier jeg. På mitt værelse ser hun litt sluskete kledd ut, og det var tegn på fordervelse i hennes ansikt. Men øynene var skjønne og barnslige. Hvorfor ble det med meg, sa jeg. Ja, det er jo derfor jeg går på gaten, sier hun. Munch writes in his diary, ill and lonely. He wanted to put his tired head on a soft lady's breast, smell her perfume, hear her heartbeat, feel her soft, curved breasts to his cheek, and when he looked up, meet her look above him, and then he would close his eyes and feel her warm, deep look, and her soft, lustful smile. And then she would stroke his hair softly, downwards, downwards. In Munch's diaries appear these words. I greeted, the girlfriend laughed a little, the pale one smiled a bit too. May I introduce myself? Painter. I take the liberty, I want to paint you. I bought half a bottle of port and went to the studio with them. Så kommer det I morgen, sa hun. Ja. Han skjulte blomstene. Hverken søsteren eller faren hadde oppdaget det. De ville ledd hvis de hadde sett dem. Hele dagen senere tenkte han på henne. Det var sant at hun så livstrett ut.
Men svært snill var hun. Var det virkelig sant at... They stopped. Brandt looked at the large house, somber-looking between the trees. The maids had gone to bed. Then it was as if he was supposed to say something, but was unable to find the words. "I have to go," she said slowly. He put out his hand and took hers without shaking it. "Goodbye, then," he said, and left. She was a swan. I lived down in the water among slime and horrible animals. Remembered a time when I lived up there. I forced myself up, reached for the swan, couldn't reach it. I saw my face, terribly pale. I heard a shriek, and I knew it was I who had cried. The swan was far away. During the 2 years of 1893 and 1894, sometimes alone, sometimes with the help of Adolf Paul, biographer of Strindberg, Edvard Munch lists, labels, checks, crates and dispatches upwards of 50 or 60 canvases to each of nearly a dozen major exhibitions: Dresden, Breslau, Hamburg, Berlin, Frankfurt. He travels hundreds of miles by train. Die Sorge, Sonnenuntergang. Countless hotel bedrooms, often working on 3 or 4 canvases simultaneously, and always under attack. In July 1894, at the age of 31, having painted for 14 years, created some 80 canvases, organized 30 exhibitions, Edvard Munch receives his first serious recognition as an artist, 500 miles from his own homeland. The publication in Berlin of 4 essays by the influential art critic Julius Mayer-Greffer, Stanislaw Przybyszewski, and 2 other German critics. The first evaluation of Edvard Munch's art and its importance for the contemporary age. Constantly seeking other forms of graphic art, Munch moves to etching and aquatint, the use of acid to bite the image, and a base of cooked resin powder to give added texture. His theme, a man comforting a crying woman. Hva skulle jeg ikke gi om jeg bare en gang kunne legge mine armer om hans hode og si hvor jeg holdt av ham? Det var alltid denne sjenansen.
this time, Strindberg is in Paris, already separated from his wife, living in the utmost poverty, engaged in chemical experiments, trying to make gold from copper, about to begin the writing of his short story Inferno, an autobiographical study of psychological collapse. Mandag kveld fikk han slag, og han døde 3 dager senere. Das Buch von Meyer Graefe und Schibiszewski und 2 weiteren Mitarbeitern stellt einen Meilenstein für das Verständnis des Werkes von Edvard Munch dar. Soll man den Eindruck, den es ausstrahlt, auf eine Formel bringen, kann ich mir keine bessere denken, als ein geflügeltes Wort von Goethe zu paraphrasieren. Von hier und heute an fängt eine neue Phase in der Weltgeschichte der Kunst an und ihr könnt sagen, ihr seid dabei gewesen. President Carnot of France assassinated. Alfred Dreyfus arrested. In Sicily, food riots, martial law, suppression of the Italian socialist parties. Japan declares war on China. Hvor mørkt det ble i et eneste nu. Hvor himmelen ble veldig og truende sort. Endeløs, flyttende, dødsens stillhet. Nær ved og langt bort. Hvor mørkt det ble, bliv hos meg i natt. Min sjel er så angst og så bange. Mørket har de selsomste skygger, og stillheten særeste klang. Vennerne går, og enig jeg sitter dypt ut i natten. Hva er det som lysner over fjellet? Hva er det som gløder over havet? Hva er det som glimter gjennom mørket? Hva er det som brenner hen ad himmelen? Det er ikke skyer mot aftenrød. Det er ikke gjenskinn fra en dag som er død. Det er slikkende ild og rinnende blod. Det er luende sverd og en brannrød flod. Det er dommedagsangst og dødens kval. En skrift som flammer i nattens sal. Av livets gådefulle redsel. Dypt ut i natten, alene jeg satt. Jeg følte der drog et vondefullt skrik over den gudsforlatte verden. October 1894. The first exposure of Munch's work in Sweden, the land of Strindberg. With one exception, the critics are merciless, even discovering points of similarity in the erotomaniac drawings of the mentally deranged. Edvard Munch returns to Berlin. The Swedish Academy officially repudiates Munch's work, stating that the Academy allies itself with the verdict of rejection of which Edvard Munch has become the object on the continent. Alle de andre. Noen røde i ansiktet av gråt, andre hvite. Utenfor kimte klokkene. De ringte julen inn. Inne i det andre værelset sto det pyntede juletreet. Så morsomt og trist. Jesus, hjelp meg. Tror du jeg kommer til himmelen hvis jeg dør? Det tror jeg, gutten min. Hvis du tror. Much of the tension in Edvard Munch during these years is his search for a knot
to tie together the disparate themes of his life frieze, to explain and clarify and unite them. Now a theme emerges. The triple aspect of Munch's feelings for woman. The temptress, the devourer, for whom he has both a revulsion and a deep longing. The virgin, the innocent, for whom he has respect. The giver of life, the mother, the sacrificer, for whom he has compassion. The complexity of Munch's suffering, of his art, is that each of these three images, for him, are one and the same woman. April 19th, 1895. Munch's younger brother, Peter Andreas, marries Johanna Kink, aged 22, daughter of a headmaster, with, it is said, the mental age of a girl of 12. Munch writes, he should not have gone through with it. From father's side of the family, we inherited poor nerves. Then there was mother's lung weakness. The year 1895. H.G. Wells writes The Time Machine. Sigmund Freud founds psychoanalysis. Italian troops advance into Ethiopia. And Edvard Munch creates a new lithograph, self-portrait, with skeleton arm. Then I thanked her shortly and accompanied her to the gate. Wouldn't I come inside? No thanks, it's getting late. She looked a little bit disappointed, I thought. I went home quickly, rather satisfied with myself. I felt I had got a small revenge. A lady dressed in black. He quickly walked up the street after her. He started to run, ran like mad, pushing people away. He stopped, short of breath. He was ashamed, running like that. Fool, it wasn't her after all. At times the blood ran down the sheets. His father was on his knees in front of the bed, praying, his hands stretched upwards, his voice husky from crying. Lord, I beg you, I demand from you, don't let him die today. He is not prepared. I beg you, have mercy on us. Let him live. He will always serve you. He has promised me that. Kan du ikke bli der så vakkert der? Nei, jeg kan ikke. Har du ikke lyst? Nei. Så rar du er. Ikke som de andre. Han sov lite om natten. Hans lepper brant. Han trykket sin hånd inntil dem. Han var igjen der ute mellom trærne. Han opplevde igjen hvordan hun ga efter. Hvordan alt forsvant omkring ham, og han følte igjen den kildrende bløthet om munnen. Hvor mange ganger har du sittet alene hjemme om aftenen og ventet på din kone, lyttet efter hvert trinn? Hun sa hun skulle til en veninde. Den venninden som hun som regel aldri besøkte. October 1895. The Blomqvist Gallery in Christiania. Munch exhibits 40 works, amongst them the Life Frieze.
the exhibition is heavily attacked. The newspaper Morgenbladet states, "So much nonsense and ugliness, dreadful, low and repulsive, grimacing and confused, crude and shrieking hideousness." The newspaper Aftenposten attacks the life frieze as being a number of sensual fantasies, the hallucinations of a sick mind. A boycott of the building is called for, and the police are summoned. Det noe av det verste jeg har sett. Jeg forstår ingenting av det. Jeg blir helt forvirret. Og så det så stygge farger. Dessuten så det umoralsk i høyeste grad. Skal man gå hit, så må man nesten lures inn bakdørene for å gå inn og se på det. Men det jo en ganske pen ung mann, så jeg kan ikke forstå at han vil finne på sånne ting. Kan jo ikke ta med seg familien og gå og nyte kunsten som man kunne før. Det ikke det at jeg tilhenger av sensur, men når man ser sånn, så kan jeg ikke forstå hvorfor det skal henges på veggene. Barn kan jo se det alt mulig. Edvard Munch returns to Berlin. Når vi kommer ut, så vil jo folk lure på hvilke moralske begreper man har når man skal se på det. Det ikke bare det at han maler stygge farger, men han maler sånne ekle ting som vi ikke snakker om engang. Det gjør vi ikke, min mann og jeg i hvert fall. Jeg ser på dette som noe det må ta slutt på. In late November, Peter Andreas Munch, now married for 6 months, writes to his family, "I can't stand life anymore," and 3 weeks later is dead. Many of Munch's contemporaries now rally to his support, realizing that his art is probing into a new and revolutionary understanding of the human psyche. Munch søker eiendommeligheter, mystikk i alt det som kommer han fra øyet. Han ser verden i bølgelinjer, trær, strandlinjer, kvinnehår, skjelvende legemer. Og som ingen annen norsk maler har Munch tatt sikte på å få det dypeste til å skjelve. Working on the theme of the staring, isolated faces in his oil-on-canvas Anxiety, Munch now turns to the final of the graphic arts that he is to conquer, woodcut. Already he has seen the use made by Paul Gauguin of the grain and texture in wood, the stark and simple outlines of the blocks cut in Tahiti, the Japanese use of differently colored contours of wood, the instant impact in the use of primary white and black by the Frenchman Paul Valadon. In this field, Munch perhaps surpasses all his other work. He invents a method of cutting out individual pieces of wood, shaped to various contours in the picture, inking the pieces in their different colors, and then fitting them back together again like a jigsaw, ready for printing. He uses the grain in the wood, and takes again the familiar themes of the frieze of life, reducing them to an essential force and simplicity for which he has been searching for 10 years. Seeking for more effective ways of spreading his philosophy of life and death, constantly fighting against what he sees as the suppression of his own personality, Edvard Munch turns more and more to graphic art with its multiple prints. Within 1 year, his graphic output has tripled as he turns from dry point to etching to woodcut to lithography in black and white and color.
In a letter written by the nurse of Peter Andreas Munch were these words. He asked me to read a little to him on the Friday afternoon. He wanted Christ's speech from the summit. With each attack of suffocation, I had to give him a shot of naphtha. In the last attack, 3 shots. On the Saturday night, we put him in his bridegroom clothes. Deres avis har referert til Munchs malerier som, jeg siterer, mer eller mindre forvirrede og uartikulerte, uhyggelige eller vemmelige vrengebilder. Ja. Er ikke dette ganske sterk språkbruk? Jo, det er det. Våre følelser for Munchs malerier kommer best til uttrykk i en fotnote som jeg selv personlig har lagt til vår anmeldelse. Forfatteren har visselig rett i at publikum er forarget over all den utstillede ekkelhet. Dess mer beklagelig er det at man allikevel gir fullt hus til sådanne utstillinger. En tom salong ville være den beste regulator på utskeielsene. Jeg må si meg enig med Aftenposten i at dette ikke er kunst, men smuss. For the next 14 years, Edvard Munch is to lead a life of increasing pain and isolation. His illness, aggravated by smoking and alcohol, is to grow worse. He is torn by the themes of jealousy and suffering, by the thought of his own death and his descent into a literal hell.
The conservative press is to continue its attacks on his work, and, other than for periods spent at Osgerstrand, where he once met with Mrs. Heiberg, he is to spend most of 14 years travelling endlessly from one country to another. He is to paint a major theme, the dance of life, in which the couples do not see each other. Se disse gatene. Kryp av mennesker, de flyr på hverandre. Omnibussen er kjørende med masser av menneskesjeler. De ser likegyldige på den glade, ute alene. And though most of his work is to deal with the problems of human communication, Munch is to try again with two more relationships, one of which will result in physical and psychic injury. And following a nervous breakdown, he will finally place himself into a psychiatric clinic in Copenhagen in 1908. At the same time, Munch is to be notified that he has been made a knight of the Royal Norwegian Order of St. Olaf.